I dag markerer vi verdens overdosedag. Det er hele rusfeltet, et vell av organisasjoner og kommune og så videre som markerer alle de som har gått bort 260 dette år. Så nå skal alle sammen markere, spille musikk og samles for å forebygge overdoser. Vi vet alt som kommer inn I et sort hull blir mast I stykker. Her intet lys. Derfor kan vi ikke ha et sort hull I velferdsstaten. Omsorgen for stoffmisbrukerne solidaritetens sanne prøve. Svikter vi her, kan det sorte hull ekspandere. I anfall vi alle hjemløse I verden. Jo da, vi har tak, gulv og vegg, men vi bor I det tomme rom. Samliv går I stykker, selvbildet sprekker, banken kommer, Gud stikker av. Vi kommer I nedgang og kan bli foraktelige og grusomme. Og da lengter vi etter noen som møter det fortapte blikk, kommer nær og vil oss vel. Enten trøbbel kreftceller, heroin eller hjerneslag, trenger vi en folkeskjell som oppdratt til omsorg, ikke utstøting, forståelse, ikke dom. Takk. Den vi heder I dag tilhører en pasientgruppe. En gruppe mennesker som blir forskjellsbehandlet I helsevesenet. Som mange helst vil glemme og snu ryggen til. Dette må ta slutt. Vi I Arbeiderpartiet mener den viktigste friheten vi har, den vi I fellesskap kan gi hverandre. Der vi frie til å velge, fordi vi alle har blitt gitt like muligheter. Når noen av oss havner I en negativ spiral, har vi en plikt som medmennesker til å gripe inn. Dem som ikke kan påvirke sin egen fremtid, har jo tapt sin frihet. Som fellesskap må vi gjøre det vi kan for at de skal ta friheten og sin egen fremtid tilbake. Remembrance and prevention dagens motto. Vi må minnes og fortelle om de døde for å forebygge nye dødsfall. Det stor enighet om at enhver som dør av overdose en for mye. Målet at ingen skal dø av overdose. Men for at visjonen skal nås, må vi ikke bare holde fast ved den, vi må også ta nye steg på veien. Tusen takk til byrådsleder Stian Berger Røsland! Tove Bøygaard igjen! Jeg skal kvittere med to sanger. Og den sangen den skrev jeg til mine venner på gata for å fortelle at jeg ser deg og jeg ser at du sliter. Og den heter Røre ved det. Hei du som sitter på gjerdet vil å hoppe ned og bli med på en dans. Du sitter så alene kan jeg forby deg på en urban valg. La meg få ro I det liv. La meg få ro. Første gang jeg var på et narkotikapolitisk møte så kom jeg sammen med folk som var kjempeengasjert. Og jeg holdt masse innlegg og sånn, så sa han du må være med å begynne å kjempe for narkotikapolitikk. Så han hadde litt troa på meg da, siden jeg jobbet med dette her. Vær så god, André. Jeg skal fatte meg korthet. Jeg takker Fugli, spesielt. Men denne sangen jeg har spesielt lyst til å synge til alle de som har opplevd å miste noen. For vi vet ikke hva vi har før vi har mistet det. Og det verste vi kan miste, det noen vi glad I. Spesielt hvis du har en kjær, og hun gravid, og hun dør av en overdose av amfetamin. Når du dør av amfetamin, så fylles hjernen med vann, og vannet går ned og stopper I nakken med hjernen. Slik døde min kjæreste. Denne sangen til deg, Veronica. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh Lord. Oh Lord.
Can't you feel me now? Can you feel me now, baby? 'Cause now you're gone, now you're gone, honey. I can't get you down, 'cause dead people can't dance, I know that for sure. But honey, honey, oh, I'm crying. I've never been so lonely, oh, so lonely. You went from me with another place. You went from me to another place. I'm still standing here. I'm crying and crying and crying every day. But I don't want you to feel the same.